Caracolão. Cuidado. Copalé. Ortão. Hoppem. Hoppem er helt nær til en belgestasjon. Det gikk veldig fort nedover. Det var jo skau her da, men når jeg kom ned i huset og gjorde noe der. Det var det artigste. Ja. Nei, takk. NM der oppe. På gutter. Takk noen ganger da, vet du. Farakollen. NM? Nei, ikke akkurat vært med NM her. Jeg var med en landstrøm, eller hva det var. Det var ikke NM, det var en landstrøm.